Kira fikk en idé. Skal vi fortsette skolegården til Elav? Ja, det var en utrolig bra idé. Skal vi gjøre det nå? Kom igjen da. Her er det ingenting å gjøre. Det er dumt. Vi får jo ikke å spille fotball her. Herregud. Det er umulig. Kom, det er ingenting å dra hjem. Skjøm igjen tilbake senere. Nei, nå kommer de og tar oss! Nei! Skal vi få rundt opp og kjøpe dem? Jeg tror jeg var på. Hvordan ble det egentlig så mye? Det burde jo vært mer folk som rydde opp. Ja, ja, vi er ferdig nå. Ja, nå er det jo endelig blitt ryddet opp her. Ja! Synes du blant annet endelig spiller fotball? Yay!